Visste du om denne historien fra før? Ingenting før jeg hørte om filmen. Så det er bra den kommer ut. Jeg synes det er helt fantastisk at man lager en film om damer og damers kompetanse som går av en eller annen utrolig grunn i glemmeboken. Viktig tema, og jeg tror en fantastisk historie som vi endelig får fortalt. She is a woman. There is no protocol for a woman to have these meetings. Okay, I get that part, Paul. Kvinnelig mot og pågangskraft som nesten over enhver fatteevne. It's our hope that tonight's movie, which I think will be great, will also be an inspiration. Thank you for coming and welcome. That's John Glenn. What do you ladies do for NASA? Calculate your trajectories. Well, you can't get anywhere without the numbers. How could you be ogling these white men? It's equal rights. I have the right to see fine in every color. Ja, jeg synes den var fantastisk fin. Veldig bra. Det var veldig inspirerende, og jeg synes at det var en veldig fin historie, da, som jeg synes er bra at den blir fortalt. Sterk film om håp og tro på endring og fremtid. Really good mix of history and entertainment. It was fantastic. Vi synes det var veldig interessant, for det er så rart det er så nærme oss, at det er jo ikke lenge siden det var slik. Men ganske sterkt å se raseskillepolitikken og hvordan det virket i praksis, så det var veldig, ja, det var tøft. Vi superinspirert av sånne flotte, hva skal jeg si, damer som aldri ga opp. Og utrolig rørende. Jeg tror vi gråt litt, gjør vi. Ladies, we can change the world. Hidden Figures, only in theaters.